Takk, Kalle Hellevang Larsen. Vi skal få inn dagens gjest. Spill opp! Ladies and gentlemen, all rise for the king of slapstick comedy, Morten Ramm. Dette her helt nytt for meg. Dette livet. Dette live. Dette live. Ja, det deilig. Det utrolig å få være med på dette greiene her. Det jo, alt jo, alt live. Det skjer jo nå. Det skjer nå. Sånne ting har jeg ikke vært med på før. Det visst er det. Og dere tør at jeg, å ha meg i studio. Jeg går for å være en sånn løs kanon. Eller en gæren fyr. Opp. Husker du ikke rammeren fra Man Show? Kan du finne på hva som helst? Du kan holde deg litt i skinnet her. Ja, ja, ja. Altså, jeg ikke idiot på ordentlig. Man spiller jo, det vet du, det som på TV. Ja, vi vet det. Du, Jakten på Bellaskoene, ja. Du med? Du med i torsdag kveld for nytt. Nei, ikke gjør det en gang til! Det tar tid! Makt. Der tok du ett minutt av ditt intervju, du vet det. Jeg gjorde jo det. Men det var det verdt. Det var gåshud frembringende opplegg dere hadde stelt sammen der, så det var verdt å bruke time av tiden. Sånn er det her. Du, ja. Jakten på Bellaskoene spiller du i, og torsdag kveld fra Nydalen. Du inne eller ute der? Hva det, pause eller slutt? Eller? Det er slutt. Det er slutt? Ja, det er på en måte. Altså, det er ikke på en måte. Nå er det slutt. Jeg har vært der på en måte til og fra litt, en liten pause tidligere, men 10 sesonger har det jo blitt. Ja. Og da er det liksom når man er på en arbeidsplass i 5 år, så faller nivået på arbeidsmannen. På arbeidsmannen, ikke plassen. Altså nivået som faller, og da er det tid for utskiftninger. Og det er vel det som har skjedd. At det jeg har tenkt de samme tankene selv. Jeg vet det, det er mildt. Man får ikke lov å holde på lenger enn det publikum tillater det. Nei, det er et modent valg. Men tenker, altså, vi kunne sitte her og snakke TV i all mulig evighet, men ja. Vi har nå en gang hengt oss opp i et bilde du la ut på Instagram for en liten stund siden. Ja. Her kommer det opp. Forklar oss, hva er dette for noe? Det er et diplom. Det er et diplom. Det er et rykende, ferskt diplom. Eller, ja, det er i hvert fall lunka diplom. Ja. Det er en bronsemedalje. I International Wine and Spirits Competition. Ja. Det er hyggelig. Det er utrolig hva man havner opp i når man sier ja til livet og alt det her å tilby. men er dette er helt seriøst? Eller? Dette er seriøse greier, ja. Altså, hele begynte selvfølgelig som en vits. Men det er en likør som heter Dram, som har vært med i konkurranse, som med 11.000 deltakere, altså 1.000 i min klasse, med 200 jurymedlemmer som har prøvesmakt min drikke, ja. Både liksom blindtest og chemical analysis. Og de valgte at jeg skulle komme på tredjeplass. Det er vanlig for norsk likør. Det var det en som har vunnet før, vet jeg, og han het noe som het linjeakevitt. Aldri hørt det. Ja, ikke sant? Herlinje. Og det er jo veldig sånn når man havner opp i ting som hvor man egentlig ikke hører hjemme. Altså, det vet du om det. Ja. Og så er jo, sånn som Hellstrøm sa, han har vant gullruten. Hvem er det som har fucka opp dette her? Altså, hvem er det som har fucka opp dette her? Hellstrøm driver jo med dette her profesjonelt, men han vinner jo ingenting. Back at you. Ja, ja, det der, så det er... Men altså, du, hvordan er det? Har du liksom bare solgt navnet ditt på et eller annet som ferdig, eller har du vært involvert i prosessen? Jeg har vært med i hele prosessen. Altså varemerket, altså Morten Ramm, det er jo ikke...
lenge et navn, det jo et varemerke. Og man bruker navnet til et eller annet, alle kjendiser forplikter seg til å være med på noe. Men av alle ting du kunne velge, så gikk du for shot, liksom? Jeg gikk for shot. UNICEF var tatt, den hadde jo dere. Så da ble det det. Og da har jeg liksom blandet egenhendig en drikke ved god hjelp av en fabrikk i Nederland til dette som har blitt. Denne likøren, da. Ja. La oss bare hente den opp en gang for alle. Vi skal ikke drive med brennevinsreklame her. Ja. Kapisj? For det som... Ja! Det ser jo veldig ordentlig ut. Det er interessant. Den er kjempeordentlig, og bare den etiketten her koster 100 000. Er det sant? Ja. Så dette er et minusprosjekt, så det synger etter. Ok. Ja. Det er som sagt, det begynte som en vits. Skulle egentlig hete Ramadanshot, men det havnet fikk jeg ikke lov til, så da ble det dram. Men det står på der, så står det at den er godkjent av Odd Dram. Ja. Hvem er det? Det er farfaren min. Ja. Avdød nå. Rest in peace, din... Jævla kjønn. Vi hadde et veldig nært forhold, egentlig. Hele oppveksten med farfaren og farfaren. To hus tett i test. De har liksom vært med på å oppdra meg. Og han brant litt i kjelleren. Litt brennevin. Så han sa, nå trenger du ikke ha folk her i hagen, Morten, for nå... Og da visste jeg at det brant da skulle de brenne i kjelleren. Og han var sånn at han oppdra... Altså, når han anså oss som voksne, så fikk jeg lov å smake på det han lagde i kjelleren. Ja. Og da var jeg 19 år. Ja, det var kjellig. Nei, det er ikke så greit. Det var greit. Men lillebror min var 24. Ja, ja. Men han var 30 nå, han er nesten ikke modig, så smaker fortsatt. Men han har gått god for drinken din. Hva? Han har gått god for greiene. Han har gått god for drinken. Jeg var nede på sykehjemmet. Han har begynt å blitt... surret på sine eldre dager, før han døde. Jeg lover. Så han smakte på dramen, selv om han ikke burde gjort det. Godkjente, og sa det veldig bra. Og neste gang jeg var der, så husker han faktisk at han smakte på det. Det var et øyeblikk for... Han husker ingenting annet av det som har skjedd forrige gang, eller generelt det som har skjedd i livet hans før han ble født. Morten, vi må hoppe videre, for i tillegg til å være en kyndig mann med spriten, som du nå er blitt, så er du kjent som slapstick-konge, TV2s egen slapstick-konge. Du, tusen hjertelig takk, det er varmer. Vi har vår egen slapstick-konge. Ja, det har vi. Vi har en slapstick-konge som kommer fra Bergen. Han heter Kalle Hellevang Larsen, og du sa jo ja til å være med på en slapstick-battle med Carl Fredrik Hellevang Larsen. Ja, det gjorde det. Clash of the Slapstick Titans. Det er riktig. Det er jo vi som driver med dette her profesjonelt, så er det jo liksom hyggelig å møte hverandre, selv om vi kan virke som arge konkurrenter på banen, og utenfor så er vi jævla gode kompiser. Ja, men det er jo veldig hyggelig. Denne showdown gikk ned på vår egen private slapstick-arena ute på Kjeller i Oslo, hovedstaden i Norge. La oss se på slapstick-konkurrensen Ram vs. Kalle.